Som Mac-bruker har du selvfølgelig notert deg at når du er i Finder, er alt ordnet alfabetisk. Vi har jo den fordelen egentlig i Finder at når vi vil se på programmer, så slipper vi å se på alt andre. Vi ser bare programmene, og de er notert alfabetisk. Men noen ganger så vil vi kanskje ha det litt annerledes, sortert etter kategori og den slags. Og er det mulig i Finder, tro? Det er det. Og den måten vi skal gjøre det på, skal vi nå forsøke å vise dere. Aller først så klikker vi på Finder og markerer det. Nå kan vi gjøre det litt større, for da blir det litt lettere å følge med på hva som skjer senere. Vi drar det litt nedover. Og det som er hemmeligheten nå, for å si det slik, det er at vi skal redigere verktøylinjen vår, den jeg nå peker på. Da tar vi en tofingerklikk, eventuelt kontrollklikk, og får frem denne lille arbeidsmenyen. Vi går på tilpass verktøylinje, og da ser vi et lite ikon her som heter ordne, og det tar vi nå med oss opp og plasserer et eller annet sted på verktøylinjen og slipper, og klikker ferdig. Og nå ser vi da at jeg har markert programmer i denne sidelinjen vår her, i sidepanelet. Og alle programmene mine er ordnet alfabetisk. Det begynner øverst med one password, for ett kommer foran, altså tall kommer foran bokstaver. Men så klikker jeg nå og går på denne her ordne-ikonet og klikker. Og her ser vi får forskjellige muligheter til å sortere alt det vi har. Vel, la oss nå velge programkategori og se hva som skjer. Og se her, nå ble alle programmene ordnet i faggrupper, skal vi kalle det det. Her ser vi da øverst noe som heter produktivitet. Her ligger ulike programmer. Ikke tenk på hvilke programmer jeg nødvendigvis har, ikke sammenlign det med hva dere har, men se bare hvordan programmene vi har plutselig blir sortert. Vi har produktivitet, så kommer sosiale nettverk, Skype, meldinger, FaceTime, musikk, video og verktøy og hva det enn måtte være. Og det kan jo være greit å sortere på den måten hvis jeg vil arbeide med foto. Og så kan jeg gå rett ned på fotogruppen og velge det programmet jeg vil arbeide med. Kan vi ordne dette på annen måte da, tro? La oss nå forsøke oss da. Nå sier vi dato sist åpnet. For oss som har litt dårlig hukommelse og ikke husker hva vi arbeidet med i går, så kan jo det være greit. Klikker vi der, og da ser vi det jeg har arbeidet med i dag kommer øverst. Og så kom det i går, og så videre, og så videre. Men dette gjelder faktisk ikke bare programmer. Det gjelder alle de tingene vi har i sidepanelet vårt. La oss nå se hva som skjer hvis jeg klikker på dokumenter. Og her er det også plutselig organisert. Og la oss prøve oss igjen her oppe. Vi tar og klikker på type. Ja, type har den valgt her. Og da ligger presentasjoner øverst. Så kommer bilder. Og så kommer mapper. Ulike mapper. Og hva det enn skulle være nedover her. Og jeg kan igjen her ordne på dato sist åpnet, eksempelvis. Og da ser vi beskatning pensjonister aller øverst, ja, det er jo ganske interessant. Og så kommer ulike mapper nedover her. Men tilbake til programmer. Det vi er vant til er at det er ordnet etter navn, altså alfabetisk. Men hvis vi nå er lei av det, eller av andre grunner ønsker noe annet, så vet vi, klikk eksempelvis på programkategorier, og vi får en annen måte å sortere på.
Apple har tenkt på alt. De har gitt oss alle mulighetene, alfabetisk eller fagorientert, og velg det som passer deg best. Ha det bra!